Jeg heter Erik Solheim, og jeg er 18 år gammel. Jeg har valgt telekommunikasjonsfaget fordi jeg har holdt på mye med signal og elektronikk siden jeg var liten. Det jeg liker best med yrket her er variasjonen i faget. Vi gjør mye forskjellig og møter mye forskjellige folk. Telekommunikasjonsfaget er faget der du skal formidle kommunikasjon gjennom kabler. Enten luftkabel eller bakkekabel eller ja, kabel generelt da. Det går ikke så veldig mye på strøm og spenning, det går mer på signal og dB, som er decibel. Hvis du er opptatt av å være i god form, så er det lurt å bli telemontør. Fordi du tar ikke heisen. Du spreng. For du har det travelt, ikke sant? Jeg heter Jon Håvard Appelqvist, 22 år, og jobber som telekommunikasjonsmontør til videoen. Jeg valgte å bli telekommunikasjonsmontør på grunn av at jeg gikk elektro og dataelektronikk. Så liker jeg å holde på med elektronikk og system. Så jeg er glad i å jobbe med fingrene. Så det jeg liker best med yrket her er at jeg får holde på med mye forskjellige system. Holde på med mye forskjellige ting som er veldig interessante ting. Det som fikk meg til å velge det yrket, det var jo som sagt at jeg liker å jobbe med hendene. Og liker å jobbe med elektronikk. Da. Som telekommunikasjonsmontør kan du jo jobbe med brannvarsling, med innbruddsalarm, med avgangskontroll, fiber, spredende nett og mye innenfor lavstrøms yrke, skal jeg si. Stort behov for flinke folk. Jeg håper at du søker.